Buen, digitale vinkurs. Jeg heter Trylin Hole, jeg er jo da forfatter, men jeg er også utdannet sommelier og holdt vinkurs over hele Norge, og var Norges første med digitale vinkurs. I dag tenkte jeg skulle bare vise dere hvordan dere kan åpne en flaske med boblevin, på den litt mer utradisjonelle måten. Så da har jeg her, for jeg skal nemlig holde boblekurs i dag, så har vi da en Louis Rodrigue brudpremiere fra Champagne, faktisk. Nå skal vi se om vi får åpnet denne her. Sånn. Tar vi av denne her fine innpakningen her. Der. Og så har vi da streng, som dere vet, på alle flaskene her, pluss en liten innhugg her. Og det er fordi at inne i en boblevin, champagne og museumvin, så finnes det mellom 3 og 6 bar, og det er ekstremt mye. I et bildekk så er det 2 bar, så da skjønner dere hvor stort trykket er inni her, så ikke sikt på noen. Deretter så må vi ta og løsne på denne her sikkerhetstråden her. Og da pleier jeg å holde en tommel oppå jeg, mens jeg løsner denne her, fordi at korken kan sprette når som helst. Og så tar vi den forsiktig av. Og når vi skal sable kjekt, så må vi strippe flasken på resten av pynten også. Ja, litt forsiktig, så ikke denne korken bare stikker av gårde. Vi må ta av hele det fine emballasjen her. Skal vi se, nå kommer det der. Sånn. Og så må vi altså finne... På disse flaskene her, så er det en søm på hver side av flasken, ikke sant? Skal vi se. Der har vi en søm her. For sømmen er flaskens svakeste ledd, og flasken bør helst være ganske kald når du skal sable vin. Og da holder du nede på flasken her, og den skal ikke peke for langt ned, og ikke for høyt opp heller, men akkurat passe der. Og så tar du da en helt grei kniv, enkelt og greit. Og så bruker du den butte enden av kniven. Og du skal ikke ta hardt i, du skal bare være bestemt i bevegelsene. Og det er jo jeg veldig vant til. Så da finner du da denne her sømmen der. Og så lar vi det bare stå til. Sånn! Vi knekker veggen her, vet du. Det er derfor vi ikke skal vende foran oss, men kanskje fiender. Det går helt greit. Og dette kommer jo altså av Napoleons tid, ikke sant? En del 100 år tilbake. Fordi at når de hadde disse seirene sine og skulle åpne og feste litt, så var det sable de brukte. Da er det jo bare å smake på litt kjempis. Ny sablet kjempis. Og hvis du har lyst å følge meg og mine digitale vinkler, så kan du gjøre det på fedderbok.no, og der finner du opp mot 20 forskjellige vinkler som du kan være med på. Ha en riktig fin dag, så ses vi! Det er godt.